it's Ashton. And it is John. What is up, guys? We are back with another reaction video. In today's video, we're going to be watching Rich and Equal Norwegian TV show This Is Norway, Season 1, Episode 4, with English subtitles by the channel Harald EI. How do you say it? EIA? It's EIA. Yeah. I don't know. I mean, three vowels. I don't think I've ever seen something with three vowels in it. With just no like letters. That, yeah. The link is down in the description anyway, you guys. So if you do like the video and you want to subscribe or give them a thumbs up, it's down in the description. So yes, very important to support the channels that you love. I said a little bit of spit go down that wind tube. So Jesus Christ, choking on a dick. Pretty much. This was a suggestion from Benny190. Thank you so much, Benny. You guys can also help support the channel if you want to. If you click on that link down below in the description, I'll throw it on through Streamlabs. You can let you pick one of the next videos that we react to. Just keep it under 10. Include the videos. Link title, your email, which also, Benny, we're going to be doing the first 10 of this one because at the time, like, we rise this amount, and we always tell you guys in the description if it's 50 or 20. We only go up to 50 when we start to get backed up to Miracle. Well, we have done 100, but that's because we don't want people to send anything. We're not trying to be stingy and be like, oh, give us $100 for a 10-minute video. No. We just got enough videos to do, and we don't want to get too many more suggestions. Yeah, so when we up it to 100, that's when we don't want people to do it, right. Like, because we're trying to get caught up. And same with 50, but... Like, we don't care if people do 50, you know, it's okay, but it actually limits how many we get. Right, and, like, you'll never not know that that's why it's up there. It always says right in the Streamlabs description, like, hey, it's up here because we're backed up with videos. Mm-hmm. So, with that being said, guys, let's go ahead and get straight to this video. Norwegian. Velkommen til Som Norge. Jeg heter Harald Eia. I dag skal det handle om hvorfor tjener de med lav lønn så mye i Norge? Som vi husker fra programmet Hvilket land best? Når man måler hvor lykkelige folk i ulike land, så vinner Norge over USA. Vi i lykketoppen fordi vi får til noe som den amerikaneren her, en mormoner, la merke til da han jobbet som misjonær i Norge, noe ganske mystisk. I think they get paid a lot more in Norway too for doing manual labor and for doing everything else. Like, for instance, one of my friends from my last areas is coming over, you know, to spend about a month vacation in the U.S. And he's working as a grocery store clerk. And he's making a ton of money doing that. And, you know, he can afford to come to the United States for a month just off of his grocery store clerk salary. That is... And all my friends laugh at that. You know, we thought, oh, let's just go work in Norway for the rest of our lives. It's great. You can help? Han har helt rett. Hvis vi ser på lønna til en butikkmedarbeider i Norge og USA, og for eksempel Spania, og justerer for kjøpekraften, så ser vi at en spansk butikkmedarbeider tjener 232 000 i året, en amerikansk 260 000 i året, og en norsk butikkmedarbeider tjener 369 000 i året. Wow. Vi tjener enda litt mindre i Spania og USA. Den spanske og amerikanske lønna justert litt opp for å kunne sammenligne, fordi ting dyrere her og billigere der. Men dette betyr at en norsk butikkmedarbeider har mer enn 100 000 mer i lommen enn sine kolleger i Spania og USA, og derfor sannsynligvis også litt lykkeligere. Men det ikke bare norske butikkmedarbeidere som tjener mer. Igjen, justert for kjøpekraft, i Norge tjener hotellresepsjonister, fastfoodkokker, renholdere, solid mer enn i Spania og USA. Så hvorfor det sånn? Jeg ikke økonom. Så her det sånn som jeg trodde før at det funket. Det bare le av meg, men dette var omtrent sånn som jeg tenkte. Norge fant olje, og oljen gjør at det kommer penger inn til Norge på en eller annen måte, og disse pengene havner i en slags kasse, som jeg tenkte meg staten har, så renner det liksom penger ned fra den kassen, jeg vet ikke nøyaktig hvordan jeg er, sammen med det. Derfor tjener folk i vanlige jobber i Norge mer enn i USA og Spania. Det oljen. Ferdig. Men dette feil. Det ikke oljen som forklaringen. Det en annen grunn til at folk med lavtlønnsjobber tjener mer i Norge. Og for å skjønne hvorfor, så må vi først skjønne hvorfor vi i dag rikere enn i gamle dager. Hvorfor folk før i tiden ikke hadde så god råd, mens vi kan bruke 9000 kroner på personlig bilskilt. Ha det bra. Hva brukte opp forresten? Så da ble det, ha det bra. Dette her moren min, Liv Meldal, født i 1925. Faren hennes jobbet på sagbruket Namsos. Moren hennes var hjemmearbeidende, og de hadde så dårlig råd at moren min, det var noen år etter at det bildet ble tatt, ble sendt bort til slektinger for å få ordentlig mat, altså for å legge på seg.
motsatt meg som dro på treningsleir for å bli kvitt noen kilo så kunne jeg få mer draget. Og det fikk jeg, tro meg. Forskjellen mellom meg og moren min ligger i denne grafen her. Bruttonasjonalprodukt per innbygger i Norge, justert for inflasjon. Trenger ikke skjønne hva bruttonasjonalprodukt er, men poenget er, i dag er vi 8 ganger rikere enn vi var i 1931. Vi har i snitt 8 ganger så mye penger å bruke enn folk hadde for 90 år siden. Og noen av disse pengene bruker vi da på personlig bilskilt, taco, iradua, no-wife, og min favoritt, EL67641. Det er koden som Dr. Spock i Star Trek bruker for å åpne safe med kraftskjoldet. Ta følg med litt da! Raringer. Så hvorfor er vi egentlig rikere nå enn før? Jeg visste det ikke, og når jeg spurte folk, så var dette svarene som gikk igjen. Noen sa oljen, selvfølgelig. Men svenskene og danskene, de er også rike. Rikere enn før i hvert fall, og de har jo ikke olje. Utdanning, var noen som sa. Men det er ikke sånn at når man går på skole i mange år, så kommer det på en eller annen måte masse penger. Så var det noen som sa, vi har jo spart. Vi har samlet opp, arvet kanskje fra foreldrene våre, men hvor kommer alle pengene deres fra? Hvor kommer de pengene fra? Og så det som alltid går igjen for å forklare alt mulig rart, sosiale medier. Det høres litt rart ut, men det som folk sa til meg var at det er jo lettere å få jobb i dag når du får vite om jobben via sosiale medier. Men vi var jo ganske rike før 2005 også, så da var jo ikke sosiale medier, så det er nok ikke det. Så hva er det? Kommer her. I gamle dager så var det å bake brød og lage klær noe folk holdt på med hver for seg eller den lille bygda de bodde. Mennene passet på at damene jobbet. Det er en fin ordning, men på begynnelsen av 1800-tallet blir det mer kjøp og salg av varer mellom land, og da blir alt mer som en konkurranse. Så la oss si da. Jeg bor i en by i Norge i 1850, og jeg lever av å sy skjorter. Det tar meg 14 timer å sy en skjorte, dette er helt sant. Det tok 14 timer på den siden å sy en skjorte. Og for å leve av dette her, så selger jeg hver skjorte, la oss si for 100 kroner. Og en dag flytter inn en dame ved siden av meg som også selger skjorter. Like bra som mine, men hun selger skjortene sine for bare 20 kroner stykke. Hva er dette for noe tull? Alle vil jo heller kjøpe skjorte hos henne i stedet. Hun er jo ødelegger alt, så da går jeg bort til henne og er rasende. Så jeg, selger du skjorte for 20 kroner stykke? 20 kroner for 14 timers arbeid, det er jo galskap. Og da sier damen, ja, du bruker 14 timer på å sy en skjorte. Jeg bruker bare en time og et kvarter. Så på 14 timer klarer jeg faktisk å lage 11 skjorter, jeg. Og når jeg selger dem for bare 20 kroner stykke, vel, så får jeg likevel inn mer enn deg per dag, over 220 kroner dagen. Hæ? Sier jeg da. Hvordan klarer du å lage skjorter så fort, min venn? Fordi, sier hun, er denne en symaskin. Så hva skal jeg gjøre da? Jeg kan selvfølgelig ta en nål, gå bort. Eller jeg kan kreve at denne nye maskinen skal bli forbudt. Eller jeg kan prøve å selge Haralds dyre håndlagde skjorter, som egentlig ikke er noe bedre enn maskinlagde skjorter da. Men for å overleve så bør jeg få tak i en symaskin, helst en litt bedre, og klare å lage skjorter enda litt kjappere enn konkurrenten min. Så nå er det å lage ting blitt mer som en internasjonal idrett. Så du går på ski på en måte, og så kommer den andre opp med en kjappere måte å gå på ski på. Og da må du gå over til den nye teknikken for ikke å tape. Alternativt kan du gjøre som Norge prøvde, prøve å forby den nye måten å gå på ski på. Og utover på 1800-tallet er verden blitt et kappløp, hvor alle for å overleve må lage ting smartere, kjappere, bedre. Hjertelig velkommen, mine damer og herrer, til Capitalism. Hvor alt, alt må gå raskere, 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 raskere hele tiden. Og det som er gøy er at Norge, vi hevder oss ganske bra i dette kappløpet. Hvis vi sammenligner bruttonasjonalprodukt per innbygger fra 1831 til 1913, får da Norge, Italia og England, kolonimakten Spania kommer etter hvert, så sier vi at Norge ligger på siste plass i 1831, men se på utviklingen. Der passerer vi Italia, der passerer vi Spania. Så da Jens Stoltenberg sa dette her. For en reise våre eldste har vært med på. Ja. De ble født inn i en ung nasjon som var blant de fattigste i Europa. Stemmer ikke det, Jens? Våre eldste var født ikke i et av Europas fattigste land. Hvis vi rangerer alle land i Europa 1913 rett før Første verdenskrig, så er Norge i det øvre midtsjiktet. Men hvis Jens med våre eldste mener folk som er 200 år gamle, er Jens. Det er riktig. Men hvorfor blir vi rikere av at ting lages fortere? La meg ta et eksempel fra hermetikkindustrien i Stavanger, så dere skjønner det. I 1900 kunne en mann som fysisk loddet hver hermetikkboks lage 600 bokser på en dag. Så fant han opp en maskin som gjorde at en mann kunne lage 7000 hermetikkbokser på en dag. Og man bruker mindre tid på å lage hver boks, de hermetikkboksene billigere,
som gjør at flere får råd til å kjøpe hermetikk. I tillegg, når det koster mindre å lage hver boks, så øker fortjenesten til de som eier fabrikkene. Da kan fagforeningen kreve at arbeidere får mer lønn. Og fordi alle bransjer konkurrerer om arbeiderne, vil etter hvert lønnen gå opp i andre bransjer. He's breaking it down, og dermed får vi høyere lønn og lavere priser, som betyr at alle får bedre råd. Mm-hmm. Og det alle disse kjappe måtene å lage ting på, som grunnen til at vi og folk i hele verden egentlig rikere enn før, og jeg rikere enn morfaren min. Right, it all trickles down. Så dette mysteriet da. Med de norske butikklønningene. Her har nemlig Norge utviklet et triks som økonomiprofessor Kalle Mone, som har forklart dette for meg, kaller for rik og lik trikset. Veldig smart triks. Det ble oppfunnet i 1935. Da det økonomisk krise i verden. Norge må selge det vi lager til utlandet til lavere priser, særlig de som eksporterer metaller, for eksempel aluminium. De sliter. Prisen på metall går ned. Fagforeningene til metallarbeidere må derfor, for at ikke bedriftene skal gå konkurs og folk skal miste jobbene sine, bli enige om å gå ned i lønn. Men de som ikke jobber med å lage ting som selges til utlandet, for eksempel de som jobber i byggebransjen, men dem går ikke så dårlig, og de vil ha høyere lønn, forståelig nok. Problemet bare at hvis arbeiderne i byggebransjen får høy lønn, så vil ingen lenger jobbe på de fabrikkene som lager ting som selges til utlandet, og da vil alle heller jobbe i byggebransjen, for der får man høyere lønn. Men da ødelegger det helt for norsk eksportindustri, og det ikke bra for landet. For da det ingen som lager ting som kan selge til utlandet, som gjør at vi ikke kan kjøpe så mye fra andre land heller. Og i denne vanskelige stunden så skjer det som noen ganger skjer når det krise. Man setter seg ned og blir enige om å samarbeide. LO sier da, når de som jobber med å lage metall går ned i lønn, så må dere i byggebransjen være solidariske og også gå ned i lønn. Dette opplegget her, hvor LO og etter hvert YS, som også organiserer ansatte, blir enige med NHO, som da bedriftseierne, om hvor mye lønnsøkning eller lønnsnedgang alle skal ha. Dette opplegget har vi i Norge den dag i dag. Vi så vant til det, vi ikke lenger ser hvilke utrolige konsekvenser det har. Sånn som dette det vi får høre om det på Dagsrevyen. Lønnsoppgjøret i private sektor i havn. Det ender med et tillegg på 3,2%. Det så synd at ikke Ingvild Bryn bare feirer dette her, hvor genialt dette opplegget her er. For de norske eksportbedrifter, altså de bedriftene som selger ting til utlandet, det matvarer, datatjenester, møbler, bare tåler 3,2% lønnsøkning uten å tape den internasjonale konkurransen, så må andre yrker i andre bransjer i Norge, rørleggere, lærere, portører, butikkmedarbeidere, servitører, frisører, ingeniører, alle må legge seg på cirka den samme lønnsøkningen. Og kanskje noen bedrifter sier sånn, hei, 3,2% opp i lønn, nei. Da blir de bildelene vi lager for dyre, vi får ikke solgt dem lenger, og da går vi kunk, og 10 stykker mister jobben. Da må selvfølgelig LO tenke seg om, ok, sorry, sånn blir det, vi offrer dere. Det knallhardt, og det gjør at masse norske bedrifter går konkurs hvert eneste år. Men det gjør også at vi får ut. Yeah, we're at 11:25. Okay. It makes 100% sense so far, though. Well, of course. So they just have a global wage increase over there. But is that getting close to communism in a way, though? Because where everybody gets paid similar to the same, so you're all agreeing on the same wages? Or is it still, yeah, where if you're making $20 an hour, now you're making $20.68, but the other person that's grocerying is making $14, they get like a 3% increase, and now it's, I don't know, 13, 20-something. Right. Right. You know what I mean? Like, is it that they start at the same wage, or is it just that the increased percentage is the same? Because that'd be interesting to try. I suppose, yeah. Yeah, I don't know. That's different, though. I didn't know that Norway was that way, but the guy, he made 100% sense. When you're able to produce something faster, you can sell it for cheaper. That's true. And then more people can buy it, because more people can afford it, so then you just go ham, you that get is. Get more sales, yeah. Yep. And yeah, that's pretty much that's what happened in the 1900s. That's crazy, you know, just to think about how advanced things are becoming, you know, where we're able to do that. Right. Well, good for Norway, though. I mean, at least they're, like, that rate, they're about 40% up on, like I guess I call them entry-level job positions, but just, like, more normal job positions, like being a clerk or a store greeter. Well, yeah, or, those are, you know, most people can get those jobs. Right. Those are the most simple ones, but 40% up, because the money always trickles down. Yeah. Everybody shares the wealth when people are making money, you know. Mm-hmm. Guys, if you like that video, go and subscribe to the channel. That is Harold Iaia. Okay.
Kaya. Still don't know how to say it because we can't understand him. But he said his name, and I tried to catch it. And I'm like, I can't. I still can't. It's like Kaya or something. Yeah. But anyway, guys, we will catch you in the next video. Peace out. Bye. If I can find the book.